Velkommen til den store, store dagen, dag 10 av pokermesterskapet, Norgesmesterskapet i Bratislava, Slovakia. Det finale i main event. Dette høytid, dette her, gutter, Sverre. Jeg vet at jeg gleder meg veldig. Og det som gøy med den dagen, at man vet aldri helt hva man får. Vi har jo vært med på ganske mange finalebord etter hvert nå, og det jeg vet at det blir alltid underholdning, men det har vært ekstremt mange overraskelser. Det har vært lavest chipstack inn til siste dagen som har gått seirende ut i ref i fjor, hvor det var favorittene som gikk på en smell, som satt med masse skjetonger. Vi har hatt situasjoner der det har vært chipleadere som har klart å ta vare på et favorittstempel hele veien. Jeg veldig spent på hvilken historie som blir fortalt i år. Hva tenker du, Kjetil? Har du merket deg ut noen av de som sitter ved finalebordet i dag som du gleder deg ekstra til å følge gjennom dagen? 8 stykker av dem, faktisk. Men jeg synes finalebordsammensetningen helt optimal, egentlig. Vi har et par av de aller beste spillerne som eksisterer i landet, og vi har et par som forholdsvis ukjente for oss, uten noe særlig tidligere resultater. Vi har noen karakterer, noen som... Ja, det en helt perfekt mix, tror jeg. Alt ligger til rette for å få et ordentlig heftig finalebord. Stig, hva dine kommentarer om finalebordet? Vi var jo veldig spente i går når det var finalebordsbobla, og det var jo en lang prosess akkurat der. Og vi skulle jo gjerne ha sett begge bordene, men dessverre så kan vi bare se ett om gangen, og vanskelig å vite hva som foregikk på det andre bordet, men vi fulgte jo med på denne nye oppdateringsappen som ble introdusert, og den var veldig nyttig, for den ga et inntrykk av hvordan vi spilte også på det andre bordet, som jo vil være vesentlig for hva vi kan forvente på finalebordet. Og det virker som at det ble spilt ganske solid også der, så jeg tror det kommer til å bli mye taktikk med tanke på hvor vi i turneringen med stackene. Vi har jo da sånn som Kaja Mokri og Yngve Sten, som i utgangspunktet ville vært livsfarlig hvis de hadde hatt mye skjetonger. Men nå har de jo like mye som det de en gang hadde, spesielt Kaja. Og da får vi jo en helt annen dynamikk. Du fulgte jo bordet der ute litt ekstra, Sverre. Jeg var eneste, bortsett fra Flores, som egentlig fikk lov å være mellom bordene og se alle pottene der. Ja, det var ikke veldig stor bevegelse av chips, men det var ganske aktivt, og det var overraskende positivt, synes jeg, med tanke på at dette er ganske uerfarne spillere som i stor grad satt på det andre bordet, så klarte de å bruke chipfordelen sin ganske effektivt. Jeg ble veldig imponert over en sunnmøring i navn Hareide som satt der en god periode. Han har dessverre falt litt i chips etter hvert, men måten han brukte den stacken på effektivt lenge, før det kanskje ble litt uheldig mot slutten av dagen, var imponerende. Jeg synes det har vært veldig gøy å se egentlig alle disse gutta. Vi har jo sett denne nordlendingen Jonny, som har kommet nå også på finalebordet, som kommer med et haug av skjetonger. Han var den som kanskje tok flest av de skjetongene fra denne andre ung gutten. Jeg vet at det en dynamikk som veldig spennende, men det som ekstra gøy, at det spillere som villige til å legge skjetonger i midten og sette press. Jeg tror at med en gang de kommer seg over den der startnervøsiteten som alltid kommer på et finalebord, sånn det hver gang. Kommer de seg over den, så tror jeg vi kommer til å få se litt fyrverkeri. Kanskje får vi litt sånn Dublin 2015 med Fenes og Spæren takter. Jeg usikker, men jeg har troa på at dette kan utvikle seg til å bli et veldig, veldig fint finalebord. På TV-bordet i går så vi jo, det var jo Lee og Kajan og Vali hadde jo en del klinsjer, og det svingte en god del opp og ned i stackene med skjetongene der også. Kan man si at det var litt, det var liv og røre og litt alternative, eller var det bare veldig høyt nivå som en stakkars programleder ikke helt skjønner og klarer å fatte? Det var åpenbart det siste der, Mathis. Ja. Det skal vi ikke til. Det på det rene. Nei, det var kjempehøyt nivå, og det var også, som du sier, noen litt alternative linjer, noen som kanskje ble litt for personlig investert i enkelte situasjoner, litt sånne ting, og vi fikk se høy temperatur både på innsida og utsida i huet, da, for å si det på den måten. Og det ga oss kjempegod underholdning, og det tror jeg vi kommer til å få mye mer av i dag. Jeg tror Sverre har veldig rett i det at kanskje fram til første spilleren ryker eller noe sånt, at det kanskje det som trengs for å på en måte vekke de litt og sette i gang alt det morsomme vi får. Det som i hvert fall helt sikkert er at dette her kommer til å bli en utrolig spennende og innholdsrik dag. Og her skal du få lov til å møte alle disse 8 spillerne.
Jag heter Yasin Ahmed Wali. Jag kommer från Drammen. Jag jobbar med en firma som säljer kosttillskott till Kina som på Nationalteater heter Nordsund Investor. Och så bästa ögonblick det här första gången jag varit såna i NM alltså i utlandet. Det var gøy med många vänner. Vi reiste med en grupp med vänner från ja, Drammenområdet och Hvittingfoss. Så ja. Vad vill det betyda för dig att vinna main event? Det betyder väldigt mycket. Det är massa, det är många goda pokerspelare här på turneringen. Så ja, det är lite stora för mig att vinna ja, den turneringen. Det betyder mycket. Jag har 2 barn. Som fyller med varje dag på YouTube och kone. Så det är lite väldigt stora ögonblick. Vad ska du göra för att vinna över dessa 7 andra? Jag ska spela min bästa imorgon. Jag ska bluffa kanske. Ja. Yngve Hellesten. Jag är 33 år gammal från Bergen. Jag jobbar som pokerspelare. Och vad är dina största prestationer innanför pokern från förr? Min största prestation är väl att ha levt av poker i många år. Så många olika resultat, men det sök på nätet om man vill se. Och vad är din plan för att ta dig förbi 7 andra konkurrenter på ett finalbord? Nu börjar jag ganska körstekt. Jag har inte sett de andra, men jag tror kanske lägga näst sist. Så jag tränger och dubbla mig ett par gånger, men gör jag det så kommer jag att komma långt. Lite flax i starten och så kommer jag. Och vem ser du på som din största motståndare på finalbordet? Ett par stycken med mycket chips i set 1, 2 och 3. De kommer nog att bli vanskeligst. Jag heter Kajan Mokri, 28 år, från Arendal och fulltidspokerspelare. Hur har du klart att komma dig till detta finalbordet så långt och vad är din spillestil? Nej, den har svingt väldigt mycket. Det har varit väldigt aggressivt och prövat att lägga press där det lönar sig. Och så har det varit mycket svingning med stacken, går väldigt mycket upp och ner. Men heldigvis har jag klart att bygga upp den disciplinen när jag är lite. Så det ordnar sig som vanligtvis. Vem anser du att vara din tuffaste motspelare på finalbordet? Ja, det må ju vara han är Bergensfyren Yngve Steen. Må det. Ja. Men nu har han lite chips som hos mig så de största säckarna är naturligtvis favoriterna. Och hvis du skulle gå seirende ut av ett NM, skryterättigheterna som medföljer, hur viktiga är de för dig? Du, de börjar bli ganska viktiga då. Nu börjar jag få mycket pes för det Norgesmästergrejen så jag är kanske på tid att dra i landen, tänker jag. Jag var på ett finalbord för och fick sjätte där, men får pröva att vinna. Jag heter Jonny Pedersen, 27 år, kommer från Båtsfjord och jobbar som elektriker. Vad vill det betyda för dig att vinna ett Norgesmästerskap i poker? Det hade varit väldigt nice. Det hade betytt mycket. Och det är ju efterhvert blivit fryktligt många goda pokerspelare från norr. En NM-titel ger det skryterättigheter hemma som gör att du egentligen är kongen i lång tid framöver. Ja, det gör ju egentligen det, men jag är kongen oavsett. Vem anser du som de starkaste motståndarna dina på finalbordet? Mokri, självklart, och det är flera starka där på bordet. Och har du någon speciell plan för hur du ska klara att tråckla dig igenom det fältet? Spela tight. Tight och gott. Jag heter Morten. Jag är 37 år gammal. Jag är från Bergen och jobbar som eiendomsmäklare. Och hur viktigt ville det varit för dig, Morten, att vinna en Norgesmästertitel i poker? Alltså det ville varit lite sån amazing. Jag har ju varit på 9:e plats för bubblet den finalbordet. Jag har sett troféer lite på nära håll så det vill betyda väldigt mycket. Jag har jobbat mycket med detta och mycket vänner i pokermiljö. Har du en speciell strategi för detta finalbordet på hur du ska komma dig genom fältet? Nej, alltså min strategi runt det där, det vill bara vara att fortsätta som jag har gjort. Jag känner att jag har spelat solid, jag känner att jag har gjort lite fel. Så hoppas jag självklart att glien och korten är där imorgon. Vem är din tuffaste motståndare?
Min tøffeste motstander, det Kayan Mokri. Selv om han minst, så det han jeg frykter mest. Ja, jeg heter Tor Håkon Kleven. Kommer fra Alta. Jeg 29 år. Og jobber som anleggsleder I et anleggsfirma I lokalbyen, hjembyen. Det to nordlendinger på dette finalebordet. Hvor viktig det først og fremst å bli best I nord? Ja, det kanskje det som mest viktig, nordlandskampen. Vi har ikke noe sidebets eller noe sånt, men han har jo ganske stor stekk nå. Han var chipleader, så det blir tøft å ta han, men det absolutt, det hadde vært liksom, toppen av kransekaka å liksom, ta han, ja. Hva hadde det betydd for deg personlig å vinne et Norgesmesterskap I poker? Nei, jeg har jo spilt poker I sånn 10-15 år, og her første cash I main faktisk, så blir det finalebord, så det har betydd ganske mye, det hadde det tror jeg. Ikke bare pengene da, men liksom, ja. Ja, fordi at det jo å klare å prestere på den scenen her, det ville vel også vært noe som hadde virkelig befestet posisjonen som beste pokerspilleren I Alta? Ja, absolutt. For det om Alta usett vanlig sterkt I forhold til folketallet da. Vi har en del norgesmestere og I forskjellige grener og faktisk main og så det. Men ikke I nyere tid da, så det har vært kult å ta den hjem til Alta, ja. Hvilken strategi har du inn på finalebordet? Nei, nu sånn som hvis dere ser tilbake på streamen I kveld, så har jeg en sånn midlingsdekk, og da jeg litt sånn I håndjern I forhold til med at det var så mye shortstacks på bordet, og jeg hadde liksom to store stacks rett til høyre for meg som åpnet alle hender, så det var veldig tight spill siste, eller nu på siste ni, jeg foldet liksom bare AQs ut til en åpning I big blind, fordi jeg helt I boksen liksom, kan ikke gjøre noe med de shortstacksene, så det blir spennende å se bordtrekninga I morgen da, det har mye å si på strategien. Hvem anser du som tøffeste motstander på bordet? Det nok han Lee. Han var veldig sterk, jeg spilte med på TV-bordet I to levels der tidligere I dag, og han, ja, han virket veldig habil. Jeg heter da Lars Sjøsen Hareid, kommer originalt fra Valdrea, bosatt foreløpig I Sandefjord, og jeg jobber som en utvikler for et finansfirma. Hvilke tanker har du gjort deg for dette finalebordet, og hvilken strategi har du lagt? For finalebordet det? Jeg har ingen idé, men opp til nå er strategien vår, gønn på, ingen regrets, basically. Så det blir gala poker hele veien. Hva dine største pokerprestasjoner fra tidligere? Ingen. Jeg tror dag den trumfer alt å komme finalebordet I NM main eventen. Hvem anser du som den tøffeste motstanderen på bordet? På bordet? Det vanskelig å si egentlig. Jeg husker ikke hva han heter. Han oransje genser med caps. Men han kåler meg hele tiden, og jeg elsker å bløffe. Så jeg anser seg han som en sterk konkurrent I alle fall. Og den pokererfaringen som du har med deg, hvor du sier at du elsker å bløffe og gønne på, tror du den riktig strategi for å vinne dette Norgesmesterskapet? Altså, du må jo spille. Du kan ikke sitte og være redd på finalebordet, sant? Så forhåpentligvis så får jeg gode bløffer på TV, og jeg går gjennom forhåpentligvis, og så får jeg se hva som skjer I morgen. Kanskje første plass, kanskje åttende plass. Hva viktigst, Norgesmestertittel eller å ha de peneste bløffene på TV-bordet? Åh, definitivt bløffene. Men hvis jeg kan få det både bot og sex, tenker jeg gjerne det. Kasper Würtz bor I Florø, 49 år gammel, har en lille malerfirma I byen. Hva vil det betyde for deg å vinne en Norgesmesterskapstittel I poker? Det nok det største overhovedet for meg. Jo, pengene der, men nej, titlen større. Prøv at tænke på, hvis en dansker kan blive norsk mester. Og hvor norsk føler du dig? Nå føler du dig som en ordentlig floreværing etterhvert? Ja, jeg norsk. Når du går ind på finalebordet, hvilken strategi har du lagt for at tråkle dig gennem dette feltet? Med den stack jeg har, så tror jeg, det må være lidt aggressiv. Og prøv at få en dobling forholdsvis fort, og så kan alt ske. Og hvem anser du at være den tøffeste modstanderen på bordet? Det veldig svært at sige, for alle sammen de tøffe modstandere. Jeg vil nok mene Morten Lie er den sværeste spiller at spille mod PT nu.
på grund af de andre stack. Mogri, der har en vældig lite stack, mindre end mig, så han må køre, og han kan ikke vente på superkort. Han må køre med lidt middelskort, og så må vi se, hvad der sker.